Hallo. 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 Hei alle sammen. Det er meg, Jenny. Jeg bare tenkte å starte en vlogg. I dag er det lørdag. Det er lørdag. 1. februar i dag. Det er 1. februar i dag. Og det er lørdag. Jeg vet ikke helt hva som skjer. Jeg bare går rundt. Men jeg tenkte i alle fall å vlogge et par dager. Vi får se hvordan dette går. Jeg har vært veldig sånn dårlig med ting og trang i det siste. Var dårlig til å henge etter i livet. Så jeg må bare prøve å henge med. Få til ting. Jeg vet ikke. Og jeg har vært syk. Jeg tror jeg har hatt influensa. Uten å vite at jeg har hatt influensa. Men jeg har fortsatt influensa. Hvis jeg har hatt influensa. Det gir ikke mening, men det gir mening i mitt hode. Ok. Storbroren min kom nettopp hjem. Jeg tror jeg skal prøve VR-brillen hans. Og se hvordan om jeg overlever i det hele tatt. Dette her er også dagens outfit. Lillebroren min sin genser. Bukser fra Brandy Melville. Og det er det. Yeah! Jeg skal nok sikkert bare være hjemme i hele dag uansett. Det er en veldig stor tur. Mulighet. Hva er det du spiller? Beat Saber. Det henger litt etter å snakke da. Mamma! Nei! Nei! Hva skjer om man spiser hundemat? Nei. Sitt! Mamma! Det er easy. Nå er det pappa sin tur til å prøve. Mamma skal lage ingefærshot til meg, og hun, for begge to har vært syk. Jeg har fått en pakke i posten som jeg tenkte jeg kunne åpne, som jeg har her. Jeg har fått en pakke fra Chiquelle, og jeg har ikke åpnet den enda, så jeg tror jeg gjør det nå, hvis jeg har et sted å sette kameraet mitt. Jeg skulle til å si, rommet mitt er ganske rotete, men det er det alltid. Det er ikke vits i å liksom fortelle at rommet mitt er rotete når det alltid er rotete. Men, jeg har fått en pakke. Jeg har fått en pakke fra Chiquelle. Jeg har fått denne pakken her gratis, imot at jeg viser fra klærne. Men uansett, så jeg har fått klærne de før. Og klærne deres har liksom ekstremt bra kvalitet. Og jeg bruker klærne jeg får, fordi jeg liker dem. Jeg sånn faktisk liker veldig godt klærne deres. Og hvis du har lyst til å handle på Chiquelle, så kan du bruke rabattkoden Jenny2020. Så får du 20% på alt sammen utenom salg og beauty. Og koden varer 5 dager fra da jeg postet denne videoen. Man trenger ikke betale 12 når man bestiller fra Chiquelle. Men jeg har hatt henne på rommet mitt et par minutter. Og jeg klarer ikke å vente. Jeg må åpne den. Au! Oi. Jeg tror jeg har fått sånn cirka 4 plagg. Jeg kan begynne med denne. Ok, dette er gøy. Jeg har denne her, hvis det er den jeg tror det er. Ja, jeg har denne her fra før av hvit. Det er en strikkegenser, bare at denne her er grønn. Og jeg tenkte at i det siste så har jeg begynt å prøve mer farger, føler jeg i alle fall. Så, jeg bestilte denne i grønn. Her er i alle fall denne genseren her. Jeg elsket fargen. Jeg tror denne her er i one size, så den er litt kort, men det går egentlig helt fint. Den er også ekstremt myk. Det neste jeg har er noe hvit. Jeg tror det er en turtleneck. Jeg elsker turtleneckene fra... Oi, det er en turtleneck. Bestiller jeg bare turtlenecks? Jeg tror jeg har en greie for turtlenecks. Denne var litt mer sånn beige. Wow. Han har også sånne type sånn prinser, er det det dette? Han var veldig komfortabel å gå i. Så jeg pleier ofte å ta sånn singletter over turtlenecks, eller genser over turtlenecks. Og den her, jeg har ingen som mener den fargen. Her er alt skittentøyet mitt. Jeg tror jeg er nødt til å vaske litt klær. Så det er bra jeg fikk nye klær. For da slipper jeg å vaske klær. Jeg har også sånn jord på gulvet. Han har også sånne nede på kanten her, han også sånne prinser. Det er ikke prinser, men jeg vet ikke hva det heter. Det neste oppi her, jeg vet ikke hva dette er. Er det en kjole? Jeg vet ikke. Det er en papir. Det er en kjole. Den var litt kort da. Denne kjolen her, den er faktisk large. Men den er litt for liten. Altså, jeg kan ikke ta med buksene. Men den er litt for kort. Og det aller siste jeg har oppi her, er noe hvitt. Det er en type singlet som man bare tar over sånn. Den skal se sånn som dette ut. Og det begynner jo å bli vår, tror jeg. Google, hvor lenge er det til det er vår? 29. 29. Jeg liker at jeg bestiller singletter når det er februar. Han var ikke så gjennomsiktig som det jeg trodde. Jeg glemte kameraet mitt nede, så jeg må bare gjøre dette. Men det er på med handsker. Jeg prøver å hjelpe mamma å lage denne her ingefærshoten. Så jeg er på med handsker. Hvis jeg ikke svir, jeg har så masse sår på hånden på grunn av eksem. Så jeg svir på grunn av sitron. Ja! Men det var godt! Litt til. Jeg skal ta litt mer. Ok, det var ikke så galt. Hopp ut for da. Ja! Klokken er 12:15 på natten, så jeg tror jeg skal enten se film eller legge meg. Det finner jeg ut etterpå. Men jeg vlogger meg i morgen, så god natt! God morgen! Klokken er 14:45 på dagen. Jeg er ikke våken for noe. Dette her er gale, men det går fint.
Jeg drikker cola til frokost, for akkurat nå så bare bryr meg ikke lenger. Jeg vet ikke hva det er å bry seg om, men jeg bare bryr meg ikke. Så da blir det cola til frokost. Når jeg hoster, så smaker munnen min blod. Jeg tror ikke helt at det betyr at jeg er så veldig frisk. Dette er sånn jeg ser ut nå. Samme klær som i går. Jeg tror jeg har bestemt meg for å være voksen, og så derfor lager jeg voksen mat. Det falt noe på gulvet. Jeg er ikke rydde det opp. Jeg skal, eller jeg holder på, og jeg kan bare kanskje ikke løfte den her nå. Koke egg, som jeg skal ha på mitt rundstykke. Wow. Jeg kan faktisk lage mat. Fun fact. Vi hadde høns når jeg var liten, så egg er kanskje det eneste mattypen jeg klarer å lage. Koke egg. Steke egg. Det er basically det. Så greier jeg ikke å lage mer mat. Jeg vet egentlig ikke når eggen er ferdig, men jeg har sett på en timer på 10 minutter. Så det bør egentlig holde. Jeg skulle gjerne sjonglert egg, men dette er de to siste eggene vi har. Jeg vil helst spise de. Er det meningen at det skal røyke så mye? Wow, det har gått 10 minutter. Så er det god natt. Så er det god natt. Så skal jeg gå og helle ut vannet. Jeg vet ikke. Jeg tror dette er ferdig. Ikke ta på. Au, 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 au. Au. Det var ikke så varmt. Jeg bare faker det. For views. Så må jeg bare knuse eggene. Nei, nei, jeg tror ikke det er ferdig. Jo da, det er det. Prøv til å skrelle et egg. Dette kommer til å bli elendig. Hei alle sammen, det er meg, Jenny. I dag skal jeg lage en video om hvordan man kan skrelle egg. Jeg har allerede startet her. Så først må du koke et egg. Og så må du kakke egget inn i noe. Så får han sånne... Ups. Så får han sånne sprekker i seg. Sånn ser egget ut når han er klar til å bli skrelt. Oi da, jeg har ødelagt egget. Så bare knekker du av delene på egget. Skallet på egget. Dette egget var litt upassende. Oi, oi. Jo, skallet. Prøv å ikke spise skallet. Det er derfor vi må skrelle dette veldig nøyaktig. Det er viktig å være veldig nøyaktig. Ops, jeg må strekke skallet på gulvet. Hvorfor ser det grønt ut? Egget ser grønt ut. Det renner over hele meg. Hvis du har tenkt å lage egg, ikke skrelle det sånn som meg. This video is a fail. Jeg kommer aldri til å lage egg igjen. Hjelp. Sånn her ble eggene mine. Hvorfor er Lola våt? Denne hønen her var våt. Jeg innså det at jeg måtte gjøre ferdig noe skolearbeid. Og nå er klokken 02:34 på natten. Og jeg skal opp klokken 7. Jeg er ferdig nå da, så jeg kan legge meg. Men jeg er ikke trøtt. Så nå er det bare midt på natten. Og jeg bare vet ikke hva jeg skal gjøre. Men vi bestilte pizza i sted. Og så bestilte pizza til middag. Så det var godt. Kanskje jeg bare legger meg. Jeg er egentlig ikke trøtt. Hjelp. Jeg kan ikke døgne heller. Fordi i morgen så må jeg jobbe mer skole. Da er ikke du bra om jeg sovner rett etter skole i morgen. Kanskje jeg egentlig bare skal gå og legge meg. Jeg går og legger meg. Og så vlogger jeg mer i morgen. Og jeg får forhåpentligvis å sove litt godt. God morgen, god morgen, god morgen, god morgen, god morgen. Jeg har bare sovet sånn 3-2 timer. Holder på å pakke sekken min til å dra til skolen. Poenget her er antrekket mitt i dag. Hvite bukser fra Weekday. Denne vintage genseren her. Og under så har jeg på meg den turtlenecken jeg fikk fra Chiquelle. Og det er egentlig bare det. Og så må jeg finne noen sko. I dag er mandag. Og mandager er ikke lange dager. Så det er ikke så lenge til jeg er hjemme igjen. Bang! Vi har vært på skole og til media, men nå skal vi til byen, fordi vi skal ha noe greier i religion. Nå er vi i byen. Jeg må kjøpe lunsj før vi drar hvor enn vi skal. Jeg kjøpte noen pizza-greier. Jeg vet ikke hva det er. Bare pizza. Bare pizza. Jeg tror vi kommer for sent på det skolegreiene vi skal på, men det går nok bra. Jeg har pizza. Jeg vet ikke hvor mye for sent vi kommer. Vi er 11 minutter unna, og vi er allerede for sent. Jeg tror vi allerede er for sent. Vi kommer for sent. Nå går vi opp. Vi går opp en bakke. Vi er ferdig. Vi er ferdig på det greiene, og nå snør det. Jeg kan skjønne å si at det snør. Jeg har snø i håret. Det snør. Det snør. Snø. Mamma har hentet meg på busstoppet, og nå har jeg hentet en pakke. Jeg tenkte å bare åpne den i bilen. Jeg har bestilt Nike Air Force 1. Men de er ikke normale. Det er høye Nike Air Force 1. Er ikke de kule? Jeg må prøve de når jeg kommer hjem, men jeg håper de passer. Det var en bra vinkel. Jeg tenkte ikke dette her helt igjennom. Fordi nå må jeg... Det går ikke an å se meg. Jeg må inn med sekken min og denne pakken. Jeg har alt for mye å bære på. Jeg har en hånd løs. Jeg har ikke så mye å bære på. En hund. Jeg må prøve skoene mine nå for å se om de passer. Dette her får fungere. Her er esken. Også selve skoesken. Sånn ser de ut. Jeg kan prøve på venstre skoen. Det er til og med borrelås på det. De passer. Nye sko. Jeg har lyst til å smake den her, fordi mamma kjøpte en sånn her til meg, som er en Starbucks frappuccino. Jeg har aldri smakt denne her før, så dette her er basically min smak av iskaffe. Del 2. Egentlig ikke for jeg skal smake en iskaffe. Jeg har enda en oppe, men den skal jeg spise en annen gang. Den her er på glassflaske. Så vil si, jeg kommer sikkert til å ta vare på flasken etterpå, fordi jeg er bare dum og synes flasken er fin. Jeg rister den, men den hadde sånn, jeg må rive plastikken. Oi, hjelp. Ok. Smaken er mokka. Oi. Den var faktisk skikkelig god.
Hæ? Jeg forventet ikke at den skulle være så god. Hæ? Jeg føler veldig mange iskaffer smaker veldig utvannet. Ja, men denne her smakte faktisk kaffe. Og jeg vil at iskaffen min skal smake kaffe. Men ingen iskaffer smaker kaffe nå til dags. De bare smaker vann. Jeg vil at iskaffen min skal smake sterk kaffe. Men det her, denne var kjempegod. Jeg fant ut av noe. Denne her koster 28 kroner. Og vanlig Tine iskaffe koster 19 kroner. Jeg har allerede glemt hvor mye jeg sa denne kostet. Det er noe man merker hvor lite kontroll jeg har på livet mitt. Jeg føler i løpet av den siste tiden, så har jeg blitt en litt mer roligere person, samtidig som ikke. Det er bare det at jeg sover hver neste dag, og skolen har tatt knekken på meg. Det er egentlig litt morsomt, fordi når jeg ser på det her, så visste jeg ikke at jeg hadde kyssesyken. Så jeg gikk rundt lenge, uten å vite at jeg hadde kyssesyken. Jeg trodde jeg holdt på å dø. Så jeg skal ta og gå i dusjen nå, og så etter det sove. Men, jeg vet ikke helt hva denne videoen her er, men i alle fall, jeg tror jeg bare slutter å vlogge nå. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har vlogget. Jeg har ikke vlogget i sånn 3 dager. Jeg vet ikke. Men i alle fall, så tenkte jeg bare å bli ferdig med denne videoen. Så tusen takk for at du så på. Jeg håper du likte denne videoen. Hvis ikke, det går bra. Gjerne følg meg på Instagram, etter Jenny Rokne. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra.